kan du være en avatar sånn som jeg er nå. Jeg velger med denne avataren, altså et sånne liksom menneske, og så går vi inn i en verden. Og der kan du gå rundt og snakke med andre som har vært seg også utseende. For eksempel, nå kan jeg gå bort igjennom sånn her, og så tenker jeg at nei, jeg går til hagen heller. Så det er så mange plasser du kan gå i. Og denne saken kan du laste ned på den demoversjonen og prøve. Vi har hele programmet da, heldigvis. Så jeg kan gå til Koypon for eksempel, det vil du ikke kunne gjøre, så du bare har demoversjon. Og her inne er det sånn at du kan høre froskelyder og dammer og diverse. Og så kan jeg snakke til den der gjesten der for eksempel. Visk til han. Ja. Kjempekult. Ja. Jeg har noe som heter internett.